Hele bukken I sorg etter at brødrene Arvid og Kurt Jøssang ikke kom tilbake. I helgen så var det tøffe forhold. Det var både brannvesen og Røde Kors ute. Brannvesenet tok det som var på det røffeste. De gikk med tørrdrakter på landet og søkte. De ble sett I land på Holmar og Skjer og sånt. Og det var masse frivillige da også som var ute. Vi fikk god nytte av frivillig innsats med båter. De kysset oss fra Holmar til Holmar og sånt. I tillegg til Røde Kors. Røde Kors var ute I søk da, og bistod med båter og bakkemannskap og sånt sett. Og det søndagen ble det litt mer effektivt, for da var været litt bedre selvsagt. Så da ble det søkt enda mer på Holmar og Skjer og rundt forbi med bakkemannskap. Brødrene var ute og fisket da sjarken deres forliste. 51 år gamle Arvid Jøssang omkom, 47 år gamle Kurt fremdeles savnet. Vi har 17 båter ute. Vi har 40 eller ja, nesten 50 personer totalt sett. Vi kjører båter med undervannskamera, med kikkerter, strandsøk og har også en del som ser rundt på teiner og ser at det ikke sitter noe fast I det. Vi tar en evaluering ut på dagen I kvelden. Vi skal holde på til det blir mørkt, og så må vi evaluere og se, og så må vi se da på neste dag. I morgen skal vi nok gjøre noe da også. Jeg I alle fall her, og så får vi se hva vi klarer å få til, og jeg sikker på folk stiller I morgen også. Og da det trygg lurt å organisere litt også. Da politiet og hovedredningssentralen I går kveld avsluttet leteaksjonen, bestemte kommunen seg for å overta. Det ubeskrivelig hvordan folk stiller opp og sånt, og det jo noen av våre egne vi leter etter, og det gjør noe med at du kjenner det, og du gjør en innsats. Jeg skulle være på jobb nå, men det akkurat det jeg fikk med ordnet. Jeg ringde sjefen og sa at jeg må ha fri, og jeg skal se hva jeg får til, og det var ikke det enkleste for ham, men han fikk ordnet det, og det setter jeg umåtelig pris på for Buknerens del. Og I ettermiddag gjenopptok politiet leteaksjonen på sjø og på land. Med så få innbyggere som Bukken rammer ulykker ekstra hardt. Ordfører Tormod Våga en av de 850 innbyggerne som har en tøff dag I dag. Nei, det klart det preger Bukken. Det så skitt her. Det har jo vært en voldsomt trist helg, og fortsatt trist. De leter jo fortsatt etter den siste hudi her, og det ikke en vanlig mandag I Bukken dette her. Folk har tatt seg fri, og de med og leter og gjør alt de kan for å finne den siste. Nei, alle kjenner de som forulykker her, og alle har et forhold til det som har skjedd, og alle jo svært preget av det. Sjokkmeldingen kom inn lørdag formiddag. Siden har folk I øysamfunnet lagt alt annet til side. Ja, jeg tror ikke det jo som sagt ikke en normal mandag, og mange har tatt seg fri for å være med og lete og føle at de må være med og bidra inntil dette løst. Sannsynligvis så vil det jo bli det samme de andre dagene frem igjennom nå, inntil Kurt funnet da. I går åpnet både kirke og idrettshallen dørene. Tom Inge Aksdal jobber sammen med 47-åringen som fremdeles savnet. I dag han ikke på jobb. Han brukte dagen til å søke med droner. Ja, jeg prøver nå med litt mindre mannskap I dag, og klart da kan jeg redusere antall ganger utover her og holmer og sånt med at jeg fyker, så da har jeg gått ut på en holme nå, og så skal jeg ut nå I øyeblikket jeg full av det. Hvordan det å være med I letearbeidet? Det jo forferdelig, det egentlig, men det likevel en lettelse å være med og bidra og føle at du med, I stedet for å sitte hjemme og gruble. Så til for pårørende og alt sånt, så det kjekt også å være med og bidra, ja.